Historien står formelig skrevet på veggene i Bukken Arena. Over 400 spraybokser med maling, verdt rundt 30 000 kroner, har gått med til prosjektet. For gatekunstneren Leif Stian Nes er det største prosjektet han har vært med på. Sørveggen her, den største veggen, den fikk jeg litt velgere fritt på, så da ville jeg ha bukken i graffiti-bokstaver. Og så ville jeg at det skulle være stort, sånn at når du kommer over haugen her, så ser du det. Mens den andre veggen, der fikk jeg litt mer føring på hvordan de ville ha det, og så har jeg suttet og skisset masse, og tegnet masse, og prøvd å ta gamle polaroidbilder og gjøre de om til min stil, og så få det opp på veggen. Det er jo historien til bukken. Så her, de vil jo ha traktorer, og de vil ha båter, og de vil ha forskjellige traktorer og båter. Så jeg har jo prøvd å gå rundt på bukken selv og tok litt bilder. Sånn som sjøhusene som er lagt der, det er sjøhuser som jeg har funnet nede i havna her. Og traktor, den var en traktor som kjørte forbi meg mens jeg sto her en dag. Så jeg prøvde å gjøre det mest mulig autentisk sånn sett da, for bukken. Og prøvde å få innspill for alle som har gått forbi og snakket med meg og gjort det skikkelig. Det er jo kjempefornøyde. Det var jo en idé som vi startet med for et års tid siden. Og det har jo utviklet seg til det som det er blitt nå. Og det er jo både noen av de føringene som vi hadde, og det er den kunstneriske friheten som kunstneren har hatt til det han har gjort. Så litt av bokkens historie og litt av kunstnerens frihet som viser på veggen her. Hvordan endte dere opp med dette? Ja, det begynte jo med en idé på et medlemsmøte i Bukken Arena Event, og at vi skulle gjøre noe med utsiden av Bukken Arena. Og da ble det jo to av de grå sementveggene som skulle utsmykkes, og så endte vi jo opp med Leif da, så tok jobben med å utsmykke det, og har graffiti bakgrunn, for å si det sånt. Og noe av det vi ville ha på veggen var jo bokens historie, som viser på oppsiden her, med primærnæringene, fiske og landbruk, ifra enkelt fortalt, og ifra enkle maskiner og til de litt tyngre som er i dag. Både innen fiskeri og landbruk, og på fremsiden her, så er det jo kunstneren som har bukken som stiger opp av havet. Fortell litt om verket, hva det betyr. Ja, det betyr jo mange ting. Da. For det første så har vi jo fått en voldsom flott utsida på Bukken Arena, og så er det jo, det skaper jo oppmerksomhet, så det trekker jo meninger og folk, liksom. Det er jo alltid noen som mener noe om et kunstverk. Noen synes det er flott, og noen synes det er kjempeflott. Og så det skaper mye oppmerksomhet, og det har vært en aktivitet når en har holdt på, så det er positivt på mange måter. Det har vært veldig bra. Veldig positivt, og jeg har på en måte prøvd å høre på hva de vil ha og prøvd å lage det. Og veldig fornøyd, og de går forbi og de smiler og de klapper. Og veldig kjekt. Og du står bak skruemerk-dyrkverk i Haugesund. Du har begynt å satse du nå på dette? Ja, akkurat nå så har jeg det. Nå har jeg en hel full bok fylt i oppdrag, så jeg må ta unna nå. Jeg skal til Sveio og jeg skal litt rundt omkring. Og så tenkte jeg skulle prøve å få meg noen sponsorer. Og så skal jeg ha en kunstutstilling på Hemningstad bydelshus.